Å, herregud! Det var skikkelig på! Men la det ligge, altså, vi må kjøre noe performance. Ja, jeg er med det her. Men er det ikke strøm her lenger i din? Nei, Hva er det? Hva syns du om det her, Omer? Det her var helt rått. Det var helt rått, ja. Fikk litt nøya når jeg tyste, men det gikk bra. Ikke noe blod. Ja, det var bra.